Det er nå vi legger grunnlaget for hvordan Norges lokalsamfunn skal se ut om 5, 10 og 20 år. Vår ambisjon er å gjøre ditt lokalsamfunn til et godt sted å bo, leve og arbeide i. Kunnskap, klima og helse er områder hvor vi har store utfordringer foran oss. Derfor har Arbeiderpartiet løftet dette fram som sine hovedsaker i årene framover. Vårt mål er å gi mest mulig frihet til enkeltmennesket. Det skal vi gjøre gjennom sterke fellesskap og skape et samfunn med små forskjeller. Sånn at alle har like muligheter til å leve forskjellige liv. Utdanning legger grunnlaget for framtiden for hver og en av oss. Men det legger også grunnlaget for vår felles framtid. Vi vil at Bodø skal være den beste byen å vokse opp i. Barnehagen er viktig for ungene sin oppvekst og for hvordan de klarer seg på skolen senere. Derfor vil vi at alle ungene i Bodø skal få en god barnehageplass når de trenger det. Fellesskolen er et stort frihetsprosjekt. Vi vil ha en god skole der trygge og nysgjerrige unger legger grunnlaget for å løse framtidens utfordringer. For å sikre framtidens arbeidsplasser så trenger vi å satse på utdanning og på forskning, og vi skal ha verdens beste skoler. Vi vil at Fredrikstad skal være en attraktiv by å flytte til og etablere ny næring i. Da må vi ha en offensiv kulturpolitikk og et næringsliv som er i vekst. Mye tyder på at vi er på rett vei. Fredrikstad har nylig kåret til en av de bedre byene i landet å etablere ny næring i. Her i Hammerfest er vi så heldige at vi har befolkningsvekst. Vi har ungdom som flytter hjem, og de fleste i aldersgruppa 20 til 40 år. Her er arbeid til de som ønsker det. Her er et godt sted å bo. Vi satser veldig på å utvikle petroleumsarbeidsplasser, fiskeri, og ikke minst så satser vi på at det skal bli flott innenfor reiseliv og turisme i fremtiden. Vi lever lenger og lenger. Noen er så heldige å ha god helse, mens andre har behov for økt tilrettelegging. Alle skal få den tryggheten og omsorgen de fortjener når de blir eldre, og det skal vi sørge for. Derfor er jeg kjempeglad for at vi nå bygger et nytt flott omsorgssenter midt i sentrum av Hammerfest. I Drammen Arbeiderparti er vi opptatt av at Drammenskolen blir Norges beste skole. Unger som er fysisk aktive tar til seg læring lettere, samtidig som de får bedre folkehelse. Sammen med skolene, idrettslagene og frivillige vil vi sikre at alle Drammenselever får en times daglig fysisk aktivitet som en del av skoledagen. Klimaet er en av vår tids største utfordringer. Vi må handle internasjonalt, nasjonalt, men også lokalt i hver enkelt kommune. I Trondheim er folk mer fornøyd med reisene sine til og fra jobb enn i de andre store byene. Det er fordi at vi har miljøpakke for transport i Trondheim som sørger for at bussen kommer fortere fram, og det er attraktivt å gå og sykle. Faktisk har vi klart å redusere biltrafikken med 10%, og flere går, sykler og tar bussen. Vi vil bygge gode og trygge gang- og sykkelveier, og vi vil sørge for at bussen kommer enda raskere fram. Jeg vil at ungene våre skal arve en klode som det er godt å bo på. Da er det viktig at vi tar tak i klimaproblemene, før de blir så store at vi mister styringen. Arbeiderpartiet i Stavanger, vi vil handle nå, både globalt og nasjonalt. Vi vil finne de gode løsningene, de løsningene som gjør at det er enkelt for deg i din hverdag å finne de riktige svarene. Derfor så vil vi at det skal være gratis å kjøre kollektiv i Stavanger. Her på Lillehammer har vi prioritert gående og syklende. Det har vi gjort ved å bygge ut sykkelveien etter vårt. Det er bra for alle som sykler, men det er også bra for byen, det er bra for lufta vår, det er bra for klimaet vårt. Og så er det et bidrag i den store miljøkampen, den store klimakampen. Derfor skal vi fortsette å bygge gangveier, fortsette å bygge sykkelstier, slik at enda flere kan gå og sykle i framtiden. Bedrifter og arbeidsfolk her vest har det fortrinnet at de er gode på omstilling og innovasjon. Den kunnskapen og kompetansen skal vi bruke på å utvikle ny klimavennlig teknologi, slik at vi kan redusere klimagassutslippene og lokal luftforurensning frem mot 2020. Blant annet ønsker vi at skipene som vanligvis ligger i Bergen havn skal få landstrøm, slik at bergenserne igjen kan puste fritt. Vi har sammen skapt miljøutfordringene. Da må vi også løse dem i fellesskap. I en by som blir stadig større, er det derfor viktig at det er lett for deg og meg å velge miljøvennlig.
Jeg vil at ungene skal kunne puste inn frisk luft, at vi kan bade i rent vann, at vi kan sykle trygt til jobben, og at vi kan ta T-banen hjem etter en kveld på byen. Derfor trenger Oslo et nytt styre. Vi vil at Lillehammer skal være en god sykkelby. I Fredrikstad vil vi skape morgendagens arbeidsplasser. Vi vil at Bodø skal være den beste byen å vokse opp i. Hva er viktig for deg? I Drammen skal vi ha fysisk aktive og flinke elever. Vi ønsker at Bergen skal være en åpen, miljøvennlig og fremtidsrettet by. Vi ønsker en skole som gir alle barn like muligheter. Hva er viktig for deg? Vi vil at Oslo skal være Europas grønneste hovedstad. Hva er viktig for deg? Vi i Hammerfest er opptatt av å skape nye og viktige arbeidsplasser for ungdom. Vi vil at Trondheim skal være trivelig, grønn og miljøvennlig for alle. Et godt kollektivtilbud er en av løsningene på klimaproblemene. Hva er viktig for deg? Vi er nå rundt i hele landet og spør folk om hva som er det viktigste for dem. Vi skal bruke innspillene vi får til å formulere visjonen om Norge, slik at vårt land blir et enda bedre sted å bo.